Jarlsberg travbane var det 7000 mennesker da Norgesmesterskapet for motorsykkel på 1000 meter bane skulle gå. Men så var det også mange store navn som hadde tatt turen ned til Tønsberg. Werner Lundsen monterer sin spesial. Og Edvin Fredriksen passer nøye på at alt får den rette stillingen. Oljepumpen prøves. Og så gutten i røyken Basse VM. Han har luftstøtdempere. Jernskoen på. Og så til start. Det starter fire mann i hvert hit, distanse 5000 meter. Basse VM i ytre bane. Klar. Gå! VM slenger seg fram i ledelsen med en gang. Starten er som regel hans forsøk. Siden blir han enda bedre. På et par sekunder har han distansert de andre, og det er ikke smågutter det heller, Werner Lundsen og Edvin Fredriksen. VM kjører med en gjennomsnittsfart av 105 km i timen, og ledelsen beholder han, og vel så det. Legg merke til svingteknikken. Også der er han mester. Mål og mesterskapet. Hvilket mesterskap det er i rekken, er det ikke godt å si. Ungpiken Edna Fallau vant over gutta på lettere sykkel. Det er 12. gang denne mannen legger laurbærkransen om VM-skuldre. Andre har gjort det minst like mange ganger.